Bertha, kjære Bertha, du en deilig maskin. Og alle som arbeider her er glad for hjelpen din. Åh, Bertha, kjære Bertha, det ikke noen som deg. Og når vi programmerer deg, så går det i en feil. Du sier aldri nei, vi vet vi kan stole på deg. Om dagen er det klikk, om natten røde blink fra en glad computerhjerne. Noen har sagt at du et geni, og jeg tror på det så gjerne, gjerne. Åh, Bertha, kjære Bertha, ja, du noe for seg. Og når vi programmerer deg, så går det ingen feil. Du sier aldri nei, vi vet vi kan stole på deg. Han lager de hagesprøyter bort hos Spottiswood og kompani. Roy sjekker at sprøyten er i orden før han gir dem til Tom. Ted, Bertha har stoppet. Jeg ser det. Hvorfor det, tro? Kanskje hun er blitt lei av å lage hagesprøyter? Ja, det er sikkert grunnen. Hun har holdt på med det i 3 dager nå. Nei, jeg tror ikke det er det. Kanskje du har satt seg fast inn i det? Bertha er slått av, Ted. Hva? Ja, det er hun. Hvordan kunne det skje, tro? Jeg gjorde det ikke, og Neil pakket og Flov stablet. Hvem kan da slått det av? Tror du det kan være Tom? Nei, det var ikke Tom. Han hjalp meg. Vel, noen har gjort det. Bertha kan ikke ha gjort det selv. Jo, hvis jeg var blitt lei av å lage hagesprøyter, så. Dei, Bertha ville ha arbeidet videre. Dette er jabben mystisk. Så, tilbake til arbeidet nå. Ikke nå igjen. Bertha har slått seg igjen. Hvorfor gjør hun det, da? Ja, dette var merkelig. Som Ted sa, dette er mystisk. Jeg slår henne på igjen. Tom, stå her og se hva som skjer. Hva var det som hendte, Tom? Og det er grunnen til at du stanser. Spaken er ødelagt. Vi får ikke laget flere hagesprøyter før det der er reparert. Nei, det har du rett i. Jeg får gå og snakke med Sprott. Og hva skal vi gjøre nå, da, Ted? Du kan rydde unna de ødelagte eskene. Kommer straks tilbake. Ok, jeg skal hente søppelvogna.
Bare hiv esken opp i Nell. Jeg skar meg i fingeren. Au! Hvordan klarte du det, da? Det var kanten på esken som var så skarp. Få se. Au! Det er bare en rift, men du bør få en bandasje på fingeren. Jeg kan knytte lommetørkelet mitt rundt den. Nei, du bør få en skikkelig bandasje. Ja, for lommetørkler er ikke rene nok. Fru Tøpp har førstehjelpsskrin inne på kjøkkenet. Jeg sender Tom bort med beskjed til henne, jeg. Tom! Gi lappen til fru Tøpp ute på kjøkkenet. Ted er oppe på tegnekontoret og forteller sprått om spaken til Bertha som er ødelagt. Ja, det høres alvorlig ut. Jeg vet ikke om vi har slike spaker på lager nå. Men før jeg kan finne ut det, må jeg ha varenummeret. Her er tegningen til Bertha. Vi er gamle, som du ser. Hvor gammel er hun? Jeg vet ikke sikkert. Bertha var her lenge før jeg begynte. Bertha er jo blitt en del modernisert gjennom årene. Aha, her har vi det. Er det denne spaken, Ted? Ja, den er det. Av og på spaken. Aha, varenummer C246. Slå inn det på datamaskinen din, Tracy, og se om vi har den på lager. Nå skal jeg se etter. Jaså, nei, det ser ikke ut som vi har akkurat denne spaken på lager. Hva i all verden skal vi gjøre da? Bertha kan ikke lage flere hagesprøyter, for hun stopper hele tiden. Jeg skal gå og ta en titt på henne. Kanskje vi kan få til noe. Å, takk, Tracy. Jeg blir ikke lenge. Det er en blid og vennlig dame som er glad i det hun gjør. Og hun pleier alltid ha en kjele stående på glør. For hun er fru Tøpp som er en knupp og lager deilig te. Og hun er stolt av å servere alle på sitt arbeidssted. For når te-tid kommer, står det brød og kaker klar på hennes tralle. Hennes tralle. Ja, fru Tøpp, hun passer på at alle har det godt. Hun har plaster og kan blåse på en hoven tommeltott. I kantinen kan de finne henne midt i kakebaks til hennes tralle. Hennes tralle. Og den pausen, spiser pausen. Du sa godt det er å koble av med te og prat. Og den pausen, spise pausen. Slappe av og ta en hvil og bare gjøre det du vil. Den pausen, spise pausen. Det er tiden for litt avkobling, en matbit og en prat. Ja, fru Tøpp som er en knupp og lager deilig te. Og i tillegg gir en ekstra hånd til dem som trenger det. Men når te-tid kommer, står det brød og kaker klar på hennes tralle. Hennes tralle. Den lystige fru Tøpp på hennes tralle. La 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 la. La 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 la. Fru Tøpp rydder ute på kjøkkenet. Akkurat nå vasker hun opp. Hei, Tom! Hva er det du har der? Er den til meg? Å, nei, å nei!
Nell har skåret seg i fingeren og må ha en bandasje fra førstehjelpsskrinet. Skal bli. Men hun må ha hjelp med å få bandasjen på ordentlig. Jeg skal se etter i skrinet først. Bandasje, plaster, bomull, salve, saks. Jo, jeg har visst alt som behøves. Vil du bære den for meg, Tom? Så drar vi bort og hilser på pasienten. Kom igjen, Tom. Jeg kjører ut med disse eskene. Gjør det veldig vondt, Nell? Bestikker litt. Au! Skulle ønske fru Tapp kom snart. Hva er i veien, Nell? Hun skar seg i fingeren på en av de ødelagte eskene. Høfta, det var leit. Det må vi gjøre noe med. Fru Tapp kommer snart med førstehjelpsskrinet. Det var bra. Ja, Ted, du får vise meg den ødelagte spaken på Bertha. Er det denne her? Ja, vel, vel. Jeg har ikke denne sorten på lager. Vi får kjøpe en ny i morgen. Hva skal vi gjøre resten av dagen? Ja, der sier du sannelig noe. Sett ned førstehjelpsskrinet, Tom. Bare se på fingeren, Nell. Ja, det er ikke så farlig som det ser ut. Jeg har på litt salve først. Det lindrer smerten, og det holder bakteriene borte også. Hold her for meg, Nell, mens jeg henter bandasjen. Gjør det vondt fremdeles? Det dunker fælt. Ja, det gir seg snart. Hold her nå, Nell, så skal jeg legge på plaster. Hold plasteret for meg, Tom. Så ja, det skulle bli bra. Nå. Takk skal du ha, fru Tapp. Nå er du blitt sykesøster også. Men se på Tom. Han har viklet seg inn i plaster, han. Stå stille, Tom. Ja, det var det. Da fikk jeg et idé. Jeg tror Bertha også kan trenge litt førstehjelp, fru Tapp. Åh? Er hun også kommet til skade? Spaken er disse godtestykker. Ta på deg plaster og kobb. Jeg tror jeg vet hvordan vi kan få Bertha i gang igjen, så hun kan arbeide til vi får ny spak. Kan ikke du plastre dette her, fru Tapp? Jo, da selvfølgelig. Jeg skal holde mens du plastrer. Holder dette? Aldeles utmerket. Det skulle holde til vi får ny spak. Takk for hjelpen, fru Tapp. Litt av en sykesøster. Hva var det Bertha sa? Jeg tror hun sa takk, fru Tapp. Ingen årsak, Bertha. Her kommer hagesprøytene, Ted. Gode gamle Bertha. Så tilbake til arbeid alle sammen.